Det er ikke lov å ta med seg alkohol inn på VM-arenaene i Qatar, men det er likevel noen som prøver seg. Denne Mexico-supporteren har tatt en liten frekkis. Han har fylt opp kikkerten sin med de herligste drinker. Men her er virkelig vaktene på jobb og klarer å avsløre luringen. Skrur rett og slett av korken på kikkerten og tar supporteren på fersken.